det flere ting der, jeg tenker. Jeg er bekymret på den måten at hvordan vi kan vite at den informasjonen vi får av språkmodellene er riktig. Og der er det på en måte forskjellige tanker. Så når du leser noe om at regjeringen begynner å pøse inn penger på en måte på språkmodellene for å få fram en side av en sak, så er på en måte jeg bekymret for når det går at elevene blir mer og mer vant til at de bruker språkmodell som en kilde, at de måtte bruke det som, i stedet for å gå på Google og søke opp ting, og så finnes det på en måte en etisk side som jeg er bekymret for, så snakker en god del med elevene. Derfor bruker i hvert fall jeg en del av verden som på en måte kun finner informasjon ut fra de kildene du gir. Og vi jobber en del med elevene på en måte knyttet opp til det etiske, hvordan de kan vite hva som er riktig og sant av det de får ut. Og derfor er det viktig på en måte at KI ikke blir den eneste kilden til informasjon, eller at vi på en måte vil legge vekk andre undervisningsmetoder og på en måte kun bruke KI for at det er det de skal jobbe med. At det blir en del av verden, men at vi på en måte er kritiske til det. Og så er det på en måte det miljøaspektet rundt det. Det er på en måte enormt ressurskrevende også. Så det må bli brukt på riktig måte også. Men samtidig så er det litt med å ta i bruk verktøy som elevene nå bruker daglig. At det er litt det etiske i det, mener jeg, at vi tar elevene på alvor. Med at vi gir de og viser mulighetene som verktøy kan gi, at det ikke på en måte er et slags jukseverktøy med at elevene bare stiller spørsmål til skoleoppgaven, får et svar, og så klipper lim inn og utgir det seg for å være sitt, men at vi viser hvordan du kan bruke mer som et verktøy til læring, da, som jeg synes er veldig viktig. Jeg tror noe som skolene har nødt til å jobbe med, for hvis ikke vi gjør det, så er jeg veldig usikker på hvem andre som vil gi denne opplæringen til elevene. Ja, det som er viktig her er på en måte med språkmodellen, er jo det at den ikke bruker det elevene putter inn til lære. Sånn at det er jo for eksempel sånn som vi som bruker Google, der på en måte er den språkmodellen, Gemini-språkmodellen, vil ikke bruke det elevene til å lære selv. Så den er på en måte avgrenset til det. Så jeg synes det er viktig at du bruker en språkmodell, og det er det mange forskjellige som ikke som måte er en åpen, der den vil bruke den informasjonen som elevene gir til å trenes opp. Så jeg synes det er på en måte viktig. Og det er jo heller ikke lov. Sant? Vi må forholde oss til GDPR, men så er det litt sånn, det er et helt nytt verktøy. Det er ikke gitt gode retningslinjer, eller det kommer nå etter hvert, men vi henger litt etterpå. Elevene tok jo dette i bruk med en gang det kom, og vi som lærere er på en måte halser litt sånn etter. Men samtidig så vet vi det også litt ut fra egen erfaring at elevene de hopper på, og så bruker kanskje til litt sånn enkle løsninger, mens de kanskje ikke ser den virkelig gode pedagogiske bruken. Så det er der vi jobber med det. Men for meg så er GDPR noe som er viktig, og at jeg må forholde meg til at jeg ikke bruker elevene sine data ut. At det holdes innenfor skolen.